Albert var på vei til Vang for å gå på toppidrett og spille fotball på HamKam. Men så fikk vi beskjeden som endret alt. Ewing sarkom er en aggressiv krefttype som vanligvis oppstår i skjelettet. Albert fikk Ewing sarkom i bekkenskjelettet. Han hadde lyskesmerter over lengre tid. Med protonbehandling kan man strålebehandle svulsten mer presist og unngå viktige organer som ligger i nærheten av svulsten. Rar følelse å være en sånn, føler det er en vaskemaskin, hvor rommet går rundt her, rett og slett. Når protonbehandling nå kommer til Norge, vil pasienter fra hele landet få mulighet til å vurderes for denne type behandling.